President, som jeg nevnte i mitt innlegg, så er altså Datatilsynet svært kritiske til denne innføringen av DNS-blokkering. I tillegg så er juridiske aktører og internettleverandører som Telenor og Telia kritiske til at vedtak om DNS-blokkering kan fattes uten forutgående rettslig kontroll. I Norge i dag blokkeres bare ulovlige nettsider og strengt straffbare forhold, som for eksempel nettsider som fremmer grovt overgrepsmateriale eller terrorisme, og da er det domstolene som avgjør dette. Proposisjonen viser også at departementet er enig at DNS-blokkering krever rettssikkerhetsgarantier, og at dette tilsier at domstolene er best egnet til å avgjøre slike saker. Men så viser man altså til at hensynet til effektiv saksbehandling veier tyngre, og at man ønsker å legge denne påleggskompetansen til Lotteritilsynet. President, jeg ønsker å spørre statsråden om at når DNS-blokkering har så store utfordringer, mener virkelig statsråden at hensynet til effektivitet i saksbehandlingen skal veie tyngre enn rettssikkerheten? Statsråd Jeffrey. President, jeg tror det er viktig at vi oppklarer en veldig tydelig, enten villet misforståelse eller en misforståelse som opposisjonen gjentar her i dag. Det er ikke slik at vi ikke har hørt på Datatilsynet i fremlegget av lovproposisjonen. Datatilsynet ga et kritisk innspill i høringsrunden som nettopp gikk på at hvem som skulle da eie og drifte da dette her som handlet om landingssiden. Og der pekte man på at det var internettilbyderne som måtte gjøre det, og ikke Lotteritilsynet, som var opprinnelig forslaget. Og dette er sånn slik at vi har fulgt opp dette her i det lovforslaget som nå behandles her i Stortinget. Og så er det slik at Datatilsynet har ikke kommet videre med anførsler av dette forslaget som vi har lagt frem i dag. President, det som er viktig for meg er å sørge for at de 23 000 personene som sliter med spillavhengighet i dag, ikke ytterligere skal måtte leve med et enda større press i internettverden, der de da blir utsatt for flere spillavhengighetsproblemer. President, jeg tror ikke det er noen misforståelser som trenger å oppklares, for Datatilsynet her helt frem til nyere tid er kjent at jo, man har rettet opp det statsråden her beskriver, men det er fremdeles store utfordringer. Og jeg har stor forståelse for at man skal si at hensynet til de spillavhengige skal veie tyngst, men det må være en proporsjonalitet her. Når statsråden i sitt innlegg sa at halvparten av oss ikke vet hvilke spill som er lovlige, nei, da kreves det et informasjonsarbeid. Ikke at man blokkerer lovlig informasjon som andre lands borgere har tilgang til. Det ble også vist til her at dette DNS-blokkeringen kan kanalisere spillelysten inn i lovlige former. DNS-blokkering kan hindre og så videre. Poenget er jo igjen, som jeg også sa i mitt innlegg, at det er veldig enkelt å omgå. Og da handler det om hvilken proporsjonalitet man har i det tiltaket man velger å sette inn. Så mitt spørsmål til statsråden da er, ja, vi bør skjerme de som har utfordringer, men mener statsråden virkelig at proporsjonaliteten er ivaretatt når man iverksetter dette? Statsråd Jeffrey. President, det er ikke slik at det er bare grovt overgrepsmateriale som i dag DNS blokkeres. Det er også noe annet som blokkeres, og det er knyttet til brudd på åndsverk og opphavsrett, blant annet ved at man benytter seg av strømmetjenester som bryter på de prinsippene. Og der har man DNS-blokkering, og det funker jo. Og derfor mener jeg at sammenstiller de to sakene, da, så mener jeg nettopp at spillavhengighet er nettopp en sånn type område der det er naturlig at vi går til det tiltaket og DNS-blokkere. Så viser seg at informasjonstiltak en alene er ikke nok. Vi skal selvsagt gjøre begge deler. Og så er ikke det sånn at dette er en særnorsk norsk lovgivning som vi nå iverksetter. Dette eksisterer i følgende land: Danmark, Belgia, Frankrike, Polen, Portugal, Spania, Estland, Tjekkia, Latvia, Slovakia, Litauen og Hellas. Så president, vi mener at dette er et korrekt virkemiddel for å forhindre at flere mennesker da blir avhengig av spill som er ulovlig å tilby her i Norge.